President, USA Norges viktigste allierte, og gode venner bør være ærlige med hverandre, også når vi er uenige. Trump-administrasjonens munnkurvregel utfordrer kvinners rett til å bestemme over egen kropp. Det kuttes drastisk i støtten også til helsestasjoner, fødselshjelp og vaksiner, dersom organisasjonen også driver abortveiledning. I hvilke bilaterale sammenhenger har utenriksministeren tatt opp munnkurvregelen og spørsmål om kvinners seksuelle og reproduktive rettigheter med USA? Statsråd Eriksen Søreide. Ja, president. Gode venner er ærlige med hverandre. Gode allierte er det, også når vi er uenige. USA er en av Norges viktigste partnere i det globale helsearbeidet. Og samtidig, som representanten Huitfeldt selvsagt vet, så har alle republikanske administrasjoner siden 80-tallet operert med en variant av den såkalte Mexico City policy, eller munnkurvregelen. Og den forbyr da, som representanten riktig sier, amerikansk støtte til organisasjoner som enten utfører, opplyser om, henviser til abort. Det gjelder også hvis organisasjonen bruker midler fra andre givere til dette arbeidet. President Trumps versjon av denne regelen, kalt Protecting Life in Global Health Assistance, er den mest omfattende hittil. Mens organisasjoner tidligere kun måtte forholde seg til reglene dersom de mottok amerikanske midler øremerket til familieplanlegging, omfattes nå nær all amerikansk helsebistand. Norge er sterkt bekymret for konsekvensene av det. Det pågår nå en gjennomgang av virkningene av Mexico City Policy i den amerikanske kongressen. Og som en sentral partner så er Norge spesielt bedt om å gi innspill til denne rapporten. Det kommer vi til å benytte muligheten til å gjøre og til å tydelig uttrykke vår sterke bekymring for hvordan Mexico City Policy påvirker kvinner og jenters seksuelle og reproduktive rettigheter. Og president, Norge tok senest tidligere i år dette opp med State Department, altså denne Mexico City-regelen. Vi hadde også et møte med USAs FN-delegasjon forrige fredag, som jeg så vidt nevnte i spørsmålet til representanten i spontanspørretimen, hvor vi også er veldig tydelige på at det språket som USA ønsker på abort ikke er akseptabelt. Og så spiller vi også da inn om disse virkningene til kongressen. I tillegg har vi spilt inn til USA i forbindelse med de UPR-ene, Universal Periodic Review, i Menneskerettighetsrådet, hvor vi også ber om at disse begrensningene når det gjelder abort fjernes. President, å kutte tilgangen til trygge abortløsninger fører ikke til færre aborter, men det fører til flere utrygge aborter, og det fører til høyere mødredødelighet. Vi understreker også det vi anser som veldig uheldige ringvirkninger, blant annet at kvinners helsetjenester skilles ut og stigmatiseres, at sivilt samfunn og tjenesteytere får langt vanskeligere arbeidsforhold. Norge er en veldig tydelig stemme internasjonalt for kvinners rettigheter og likestilling. Vi er en ledende bidragsyder internasjonalt til seksuelle og reproduktive helsetjenester, og vi mener at tilgang til moderne prevensjon og trygge abortløsninger er avgjørende for å sikre kvinner og jenter de samme rettighetene og mulighetene som gutter og menn. Dette er vi også selvfølgelig tydelige på i alle relevante kanaler og møter. Og finansielt vil regjeringen øke innsatsen med over 700 millioner over 4 år. Og totalt planlegges det altså å bruke 1,5 milliarder kroner på seksuelle og reproduktive helserettigheter i 2019. President, utenriksministeren blir jo i veldig mange sammenhenger spurt om hun har tatt opp ulike spørsmål. Om det er menneskerettigheter med Kina, om det er atomvåpen med andre land. Det er klart at dette er viktig. For hvilke saker som utenriksministeren har på sin samtaleliste, det sier noe om hvilke prioriteringer vi har. Og nå får jeg en ganske langt foredrag av hvilke andre som har snakket om dette, hvilke multilaterale sammenhenger, og på andre nivåer. Jeg får altså ikke noe klart spørsmål om utenriksministeren på noe som helst måte, i bilaterale samtaler med amerikanerne, har tatt opp dette spørsmålet. Og det er utrolig viktig, for det handler ikke bare om abort, men det handler også om at helseklinikker for ungdom når det gjelder prevensjon blir stengt. De som driver med vaksiner blir også rammet, hvis det også er organisasjoner som gir aborthjelp. Så mitt spørsmål er, har nå utenriksministeren vært såpass ærlig med også vår viktigste allierte og tatt opp dette på sine direkte møter med amerikanerne? Eriksen Søreide. Ja, president. Norsk utenrikspolitikk er mer enn utenriksministeren.
Og det betyr at vi bruker alle de forar og kanaler vi kan til å ta opp disse spørsmålene. Og den lista jeg ga representanten akkurat nå et veldig godt bilde på både hvordan vi jobber, at vi har en internasjonal lederrolle, og ikke minst at norsk politikk svært godt kjent for amerikanerne. Hvis det for eksempel var sånn at det ikke var kjent for amerikanerne hva Norge mente om Mexico City Policy, så hadde vi heller ikke blitt invitert til å gi innspill til kongressens gjennomgang av denne. Vi har gitt anbefalinger, vi tar det i bilaterale møter, og vi går sammen med andre land i å peke på det uakseptable i å endre språk på abort, som har ligget inne i resolusjoner og i tekster i FN i en årrekke, som USA nå ønsker å endre. Det var også en side av denne Mexico City Policy, og for så vidt også måten amerikanerne nå jobber på. I tillegg, president, så mener jeg det viktig å understreke at vi fra norsk side både har økt bidragene våre, og vi hadde i forrige uke en veldig vellykka konferanse for påfylling av den globale finansieringsmekanismen for helse, hvor en tredjedel, altså i ca. 300 millioner av det som ble samlet inn forrige uke, går til seksuell og reproduktiv helse. Og vi ser at måten vi jobber på med også å gå inn i She Decides-initiativet og fylle opp der amerikanerne trekker seg ut og trekker sin økonomiske støtte, et viktig politisk signal fra Norge. Huitfeldt. President, vi kan godt snakke om at denne regjeringen de første årene kuttet ganske mye i støtten til FNs befolkningsfond som driver med abort, at man var sent på banen når det gjelder She Decides, men jeg har jo et spørsmål her. Og det var, i hvilke bilaterale sammenhenger har utenriksministeren tatt opp munnkurvregelen og spørsmålet om kvinners seksuelle og reproduktive rettigheter med USA? Det det spørsmålet som jeg har stilt i dagens spørretime. Og det handler om utenriksministeren selv. Det handler om ikke andre kanaler. Og så vidt jeg kan forstå på utenriksministerens svar, så svaret på det spørsmålet ingen. Hun har ikke noen sammenhenger tatt opp munnkurvregelen og spørsmålet om kvinners seksuelle og reproduktive rettigheter med USA. Eriksen Søreide. President, og jeg har også gitt et svar som jeg synes godt og dekkende for det som norsk utenrikspolitikk. Jeg mener det viktig at Norge tydelig her, og det vi. Det godt kjent for både våre venner og allierte og de vi dypt uenige med i andre sammenhenger, hva Norge mener om disse tingene, og vi jobber også for å forandre det. Så, president, klarer jeg ikke å la være å kommentere det representanten Huitfeldt sier om at Norge var sent ute når det gjaldt She Decides. Det jo rett og slett ikke riktig. Regjeringen var representert ved daværende barne- og likestillingsminister Solveig Horne på den første konferansen som fant sted i Brussel i mars 2017. Der var også representanten Huitfeldt til stede. Så jeg synes jo det for så vidt litt merkelig at representanten ikke hadde fått med seg at det var en statsråd til stede som representerte Norge og norske syn.